mitt beste sommerminne, det var når jeg landet i Phoenix i 32 varmegrader i skyggen og kom frem til hotellet og fylte opp et stort glass med hvitvin med masse is oppi, som jeg tok med meg og satte meg på bassengkanten. Den sommeren jeg husker best, det nok 1961, for da var jeg 19 år, og da var jeg med i Olsok-spelet på Stiklestad, som spilles hvert år. Var med som amatørskuespiller da, selvsagt. Og da fikk jeg debutert på scenen med Liv Ullmann som motspiller. Vi hadde to replikker sammen. Jeg sa, hei du røvlig vadros, kom så danser vi. Og hun sa, ha deg vekk. Jeg har egentlig tre gode sommerminner. Først så fikk jeg en sønn i begynnelsen, midt i mai. Så fikk jeg en datter i slutten av juli, og så fikk jeg et barnebarn i slutten av august. Du vet, vi vokste opp på i innlandet, på Lørenskog, og vi så jo aldri havet. Men så et eller annet sted underveis, så hadde vi noen slektninger som hadde hytte på Hvaler. Og så tok vi da båt, var det noen som hentet oss, og så kjørte vi utover til Hvaler. I sommervær, og så det jeg husker aller mest, det var det røde berget, rødt, fantastisk berg. Det var, jeg har aldri sett noe så vakkert i mitt liv. Det husker jeg så godt. Hvis vi snakker om sommerminnet fra ikke så veldig langt tilbake, da tror jeg nok det fineste er når vi har vært på båttur på sjøen. Da har nok det vært det fineste. Og jeg har gitt helt spesielle opplevelser. Så har vi hatt veldig mange fine somre også på hytta på fjellet. Men ja, jeg synes også det er veldig fint å være i byen, ja.